Så gjennom da demoen Point of View til GC, som spilte her er den matchen i King Nordic semifinal mot Exotic Gaming Mix. Og her er hans Point of View. Altså gjennom alle klippene i forkant, forklare hvorfor jeg synes det er suspekt. Så kan vi se det etterkant. Om du vil se den her uten er å draw the models, altså wallhacken min, så ligger det hjemme i description, så alle kan laste ned og se på den som ganske. Pistolen, så kjører de med en execute. Han hopper rett ut Pelle, eller går Pelle, så bare pre-aim og pre-fire Dalen som er bak Smoke and Jungle, og bare tar det helt perfekt, og clear ingenting annet på site eller CT. Sånn litt typisk spot og folk som står. Går til neste runde. Her kjører jeg en contact B-play. Her går han ut til en som entry. Han clearer ingenting utenom der hvor akkurat det er folken. Så han sjekker liksom ikke close car nå. Han bryr seg ikke om car. Og på akkurat, sjekker ikke bank, sjekker ikke close høyre, sjekker ikke car, sjekker ikke noe annet utenom det på siten, for han da bare tar glimset litt og dør. Kjører contact B igjen, nå med pistola. Nå ser han til en kar backside her, som han blir å pre-fire på, gjennom hjørnet. Og det ser ut som også litt aim assist, i og med at aimet beveger seg mot han spilleren, sånn tilfeldig. Pre-fire på spillet, bomme. For han da blir drept, eller mindre. Her så da spotter han der, og han går nå bare pre-fire Black Life som er i connector. Helt uten videre. Nå går han B opp sin vanlige default. Tangen som opp, eller står litt på shorten her og grimser litt. Og han nå skyter tilfeldig nesten rett på tangen, og beveger da siktet mot tangen. Rett før tangen blir skyttet tilbake, for han faktisk har peiling hvor tangen er hen. Kom hit, skyt litt gjennom tilfeldigvis gjennom her nå. Bare rolig beveger siktet mot tangen. Der begynner han å skyte tilbake og få fraggen. Jeg lager bare rush B kjapt, A mine, alle dør, mer eller mindre. Han er alene igjen med 5 eller noe sånt. Først clearer han mot rampen, det er litt sånn awkward. Han glemmer å sjekke close høyre, så han plutselig gjør det her. Jeg ser at han har sikkert stått der og sett ikke gjennom han. Han tar og jiggle pike stairs og sandwich, men så tar han bare pike triple skikkelig, og da one-tappen spiller det perfekt. Jiggle pike, så bare pike han nå, og skyt. Instantly på dalen. Når han går ut nå her, så blir han å pre-aime. Han sjekker ingenting annet på site. Han sjekker ikke close sandwich, han sjekker ikke default og sånt. Bare går rett ut. Han blir å pre-aime og pre-fire black, så sånn. Veldig merkelig off-anger, som vi ser rundt hjørnet her nå. For han da bare bomber på skuddene og trekk. Sjekker ikke jungle. Se at noen pusher han, så han bare trekker noe fort tilbake, så han ikke kan pushe han. Står nå bare perfekt nå blir pre-fired de folkene som kommer close nå, rundt hjørnet her. Kommer opp mye der av Flina, de andre går av. Sjekker vel ikke shorten eller tatt. Går litt slow her. Så nå bare pre-fire black perfekt på, eller ikke black, det er dalen rett på. På triple, og så en som er oppe på ticket, som man ikke helt, ikke burde vite igjen, er at han er alene nå. Kan kanskje litt inn for teammate. Nå tar han pre-fire black som står nå oppe på default, eller bak defaulten. Så at man ikke ser han engang. Pre-fire rett på han, og rett på han hvis det kan black kommer ut fra han dør. Men nå skjedde det ingenting. Jeg skipper den. Går nå rett ned uge. Kan legge merke litt hvordan han spiller B-appsen nå. Han går veldig fort ned uge og gjør litt lite B-appsen. Ikke den for pushen B eller tatt stort sett nå. Han går rett ned uge og ingenting annet enn det. Så han har spilt nå flere ganger. Bare ta en runde her nå liksom til å begynne med hvordan han spiller den. Noe som går igjen. Han kommer opp hit, hold vinduet.
litt sånn, hoppe opp her og holde litt, før han da beveger seg nærmere si, mot andre, under siden av veggen. Så han nå tar og holder spesielt til folk på shorten, og er veldig klar av at det er en short hele veien og en til close vinduet. Hun hører han scoping av vinduet, så det er derfor han vet det, men jeg er veldig klar på at det er en short også close her. Ser veldig bort imot det, og ser på han. Sett noen har teammates som faktisk holder det foran. Det er en i hodet som holder short pushen foran. Så han, han vet ingenting om det. Skipper videre. Her kommer det en smoke deep apps fra Specialist, som blir å pushe gjennom den. Eller pushe close i den. Nå ser vi en gang at han spiller B-apps, det er forskjellig. Det kan være også litt fordi han tenker at det ser om smoke deep nå. Så det kan fort være mulig at han mistenker den. Spiller en veldig, veldig merkelig vinkel nå å holde UG. For da plutselig ser Specialist om close, og pre-aim og pre-for han perfekt der nå. Det ser det han, og bare pre-aim og pre-for han perfekt. Sjekker ikke hva... Kan også nevne det her, når han går ut på apps nå, så hører han tangen mot shorten, men sånn veldig spesiell off-angle, og bare pre-aim han perfekt på der, men tangen får flaggen likevel. Måtte bare lese notaten hva som var greia. Ingenting her. Går nå opp jungle og hører roten fra her, og sjekker ingen vinkler på siten eller jungle i hele tatt. Så han åpner å pre-aime halvvis der, men klær jo ingen vinkler på siten. Sett om CT, teammatesen faktisk er, så nå bare gjør sånn. Ser vi at teammatesen er faktisk oppe her på rampen, så han ikke klær default, ikke klær mørk, ikke klær palace. Så mange vinkler ikke det, han ikke kan vite at det er folk, men han bryr seg ikke om noen ting utenom det hvor folk er jungle. Nå kommer det igjen en deep smoke B, han bare gunner rett på igjennom. Nå ser den komme, vet at ingen close, og pre-fire nå, special app effect close. Man gunner på nå her, sett om man vet at tangen har vært short veldig ofte, så han ikke bryr seg om noen vinkler close short. Ikke der han faktisk pre-aimer i sted, ser ingenting om short, ser ingen nå, bare gunner rett oppå ut her nå. Så han kommer ut dit nå, så bryr han seg ikke om vinduet i hele tatt, han bare pre-aimer rett på black som kommer ut døra. Her kan vi gå gjennom at han kjører samtidig som han alltid gjør, går ned UG, og vi ser hvordan han har spilt noe valgens UG, og holdt seg i området der veldig tidlig, mye. Nå ser han Severin i vinduet her med wallsene sine. Med en gang ser at ingen er her nå i vinduet, bare i connector, så går han rett opp connector, og bare prefer det Severin der, i stedet for å helt tatt tenke på vinduet eller shorts som gjort tidligere. Nei, holder de bare pushen veldig lenge, så det er ikke så mye før han går ut på A her nå. Går ut på A litt late, ser på teammatesen at han har to stykker som er UG, og han er hopper rampen er litt late. Clear ingenting, utenom der hvor det er en spiller, eller kommer spiller da. Ser at det er... Nei, herregud, dette var feil runde. Neste runde er jeg på nå. Som bare blir drept der. Jeg kan nevne denne runden her, ja, for det stemmer. Herregud, jeg har gjort det surre opp med tatene mine. Han går han bakover her nå, så han Black som pusher han close. Plutselig bare så tar han og slutter å gå akkurat rett før Black peaker. Går bak, stopper akkurat nå, Black peaker, og så prefer han tangen også nå på stairs, som ikke er peiling hvor sår han. Jeg visste jeg klipp på runde 14 også, forrige runde, men jeg gir ikke bruke tid på det. Pistolrunden, gir ikke bruke tid på, han bare dør her. Ja, nå visste jeg litt det, men det åkner opp der så prefaren der, ikke så veldig mye å gjøre noe. Det kan være at, de, at han bare skjøter litt på lyd og sånt. Han går opp her nå, går inn nå.
jungle. Så pre-aimer eller pre-farm folk gjennom hjørnet på shorten der, og folk igjen. Glemte det var meg der. Går nå in market, ingen peiling på hvor kjapt oppe TS-folkene er. Spotter nå plutselig at dalen er close og pusher han, og stopper plutselig å gå når han ser det og trekker det helt ut før han da dør. Ganske glemt hvordan spiller CT, men det er likt her veldig runde. De smoker ramp, og så blir han å smoke late enten rampen til, eller så smoker han palace, så de smoker to tidlig her på A-siten. Og det er det alt de gjør, så de ser hvordan han gjør det nå, bare for å nevne det, som for det endrer han plutselig opp noen runder senere. Vent til alle sammen, kanskje. Ta nå bare pre-trace Severin inn gjennom eska der plutselig. Begge aim perfekt, og akkurat nå ser vi henne opp og ned, og så pre-farm på special nå. Der, men dør. Kan jeg nevne noen som har spilt Ana, han har gjort det likt nå flere runder på rad. Han små i smoke der. Han nader litt, lager litt lyd. Smoker han palace nå late. Så skjer det noe, han spotter at det er folk palace. I første runde det er noe som er palace, eller det skjer ikke noe som palace nå. Dette er runde 20 her, så er det igjen med rundeturet, det har jeg. Her skjer det vel ingenting. Ja, skjer det, stemmer. Jeg skal slutte på noe annet. Klager. Men så har vi spilt A. Nå tror jeg at jeg bare spoler gjennom en tactical her litt kjappere. Her er runde de kjører en A-push. Ser vi henne smoke. Og første runde noensinne på sin Molotov er Palace. Molotov Palace, Molotov Ramp. Første gang de gjør det. På et eller annet vis vet de at de er mot A, ser det ut som. Kan være at de ikke kjenner noe mid eller noe B, så de visst tenker at det er A. Men så dør han, beskytter han. Her holder han bare Palace, før jeg tror noen dør. Ja, Palace, ser vi en drap, en jungle fra Palace. Ser han på noe at han har trukket for Palace, så han tar på en måte å bare glemme den litt fullstendig nå, og bryr seg ikke om Palace så mye. Molotova, kommer på en flikt der. Jeg sitter og tenker litt på Palace, så han halvvis faker det, men bryr seg ikke så veldig mye å hoppe opp og tikke her uten å vite om Palace fortsetter eller ikke. Og plutselig bare vet de at det er B. Begge to roter mot B, ingen har holdt noe der, de vet ikke om det er A eller B. Pre-aim er special perfekt der. Glemte jeg å si. Det han gjør nå her, at vi ser vi smoke døra, og så står han close døra. De ser hvordan han er veldig klar at det er noen close hele veien der, og er klar for den pushen som står her og holder veldig mye. De ser rett inn i smoken liksom, helt sånn awkward. Og akkurat nå ser vi en pushe inn her nå, og så plutselig bare står han og holder den kriken perfekt. Pre-aimer der, gjennom veggen også for så vidt. Kommer ut nå. Pre-aimer på han der. Og nå hopper han så perfekt ut her, slik at han clearer ikke bang, han clearer ikke close høyre på og det sier at det er egentlig ingen vinkler utenom de vinklene hvor det står folk, og klarer på å posisjonere seg perfekt for å ikke bli drept fra de blir flenket på to stykker. Vet du, en gang det er der, sjekker ikke andre hjørnet, ingen andre plasser utenom der hvor det er en person, vet om det er folk. De drepte tangen der uansett. Her skjer det ingenting. Det eneste vi ser hvordan her, ned i det her, Molotov litt, stiller seg sandwich nå. Som er litt forskjellig fra tidligere. Nå er det en spiller som kommer opp ramp og glimser litt, det ser vi inn. Måten han beveger seg på her og pre-aim og pre-fire, det er også å se her nå, når han skyter, så beveger siktet seg mot Severin. Akkurat når han skyter, det er også tydelig på aim assist. Han er heller ikke bekymret om Palace i hele tatt hele runden, sånn at vi hadde folk Palace stort sett hver runde. Så han piker veldig mye aktivt mot ramp og glemmer Palace som forstendig, han bryr seg ikke om den. Det han gjør her nå, det er bare, jeg tror det kom inn A-execute til slutt, så Molotov var fint perfekt. Eller denne runden der, surre en notata. Her har jeg... hadde noen notata her, men ok. Nei.
My bad. Gjennom siste pausen. Send ut til folk mot A. Gjør det som man sortialtest gjør, som åker pelles litt delayed. Se disse her, og helt plutselig nå, andre gangen de er mot A i hele tatt, hele hafen. Og det blir tillegg også folk i toppen, vet jeg. Vi fikk av toppen rundt denne her. Så vet de plutselig at det er A og Molotov nå. Før smoken går ut til og med også. Av en eller annen grunn. Han skjønner at det er en push. Preemen på... Se meg igjen der veien og veggen, men... Kan være litt... Kan være mye der. Vi kan gå gjennom liksom hvordan han holdt belt her nå hver runde. Og her er første runden også, vi er en ramp. Ikke Palace. Plutselig nå så Molotov var en ramp i stedet for å Molotov noe annet. Helt tilfeldig så Molotov var en ramp. Akkurat nå ser vi en push close gjennom smoken der nå. Så han er veldig klar på at det er en close ramp her og vil ikke helt trekke seg på den. Det er som tidligere trukket seg vekk mye tidligere. Molotov nå helt tilfeldig. Veldig, veldig random. Går opp her og pre-aim nå Dalen som stiller seg close Palace. Og med en gang vet at det er en person ramp også. Så ser vi ikke lagt noen som helst lyd fra rampen. Preemer her, og prefire, eller prefire, ikke en preemer for å holde på dalen. Vet han er der, går slow opp. Og med en gang preemer på Severin, nei, specialet, beklager ikke Severin, som får frenger på hans slutt. Runden her så tror jeg han spotter en, så hopper sånn her, og liksom smått grimse. Skal akkurat hoppe seg clear con, akkurat når han hopper opp omtrent, så ser han det en kar rampen wallhacket sin. Og da stopper han å clear con, eller holde ramp litt mer. Så her, så hopper opp, og ser akkurat en der, oi, nå skal du heller holde ramp igjen. Kan ikke holde connector selv for lenge når det er en person ramp. Og holde her veldig, veldig lenge på den ene kan rampen her. Da går vi videre. Siste rund, jeg kan jo nevne den veldig fint den her, for her skjer det veldig mye. Shake som vi begynner med, han bare står her og grimser, skriver mot B. Mot market her, vi kjører en smoke execute på to smokes, han holder smoken uten å bry seg om at det er en smoke i hele tatt, hold palace, skyt specialet perfekt gjennom smoken, svemmer litt ned for å gjøre tilfeldig. Snur seg rundt her, han ser Severin som du ser nå bak, det han gjør nå er at han krosser, så begynner han å prefire Severin som er bak veggen i market. Så du ser nå, kommer hit, spotter han og prefire Severin perfekt nå gjennom der, treffer ikke han da for den er bak veggen. Før til slutt, det må jeg gå gjennom også, herregud. Nå begynner vi sliten og leie her. Til slutt da bare prefire Black fullstendig i sandwich der. Jeg må gå gjennom det flagget også. Se den her en til, så alle har fått se det. Hurra! Der, og der var han med begge dessverre. Så det han gjør nå, det som skjer når vi ser på radaren også på venstre hjørne. Han er en spiller i CT-spawn som spotter Blacklife på Tetris. Spotter han der, og så forsvinner han. Det Black gjør da, sitter på Olaken, da Black springer inn sandwich uten at CT-en spotter. Hadde han sett det, så vi ser det på radaren. Men det gjør også ikke han. Han bare instantly går rett, hvis også han nader faktisk Tetris, som han tror han er der. Går rett nå mot sandwich og bare prefire Blacklife der. Ser på hvordan Severin er på long flank, og bare defuser uten problem. Og vinner runden.